Jeg liker å bade, og jeg liker å svømme. Men det er ikke den samme tingen. En del av dere bruker nok ordet svømme for alt som har med vann å gjøre, når det er i vann, men det er to forskjellige ting. Så jeg skal fortelle dere forskjellen på svømme og bade. Så dere, å svømme, da flytter du deg i vann ved hjelp av bestemte bevegelser. Ok? Så hvis jeg gjør sånn, nå svømmer jeg. Dette er å svømme jeg. Jeg går, ikke sant? Jeg står ikke stille. Jeg beveger meg. Jeg er her, og så går, svømmer jeg fram. Kanskje 50 meter til og med kan jeg svømme. Eller jeg kan også svømme på ryggen, men jeg beveger meg. Jeg går videre. Så vi har forskjellige typer svømmeteknikker. Å svømme på bryst, eller brystsvømming, det er sånn som jeg viste først. Det er sånn, og med beina. Og så er det å svømme på rygg. Da ligger du på ryggen, og så tar du liksom armene bak hodet, opp, sånn. Og så plasker du med beina, sånn, ofte. Og så er det å kråle, det er jo et engelsk ord. Da har du jo hodet mer ned i vann, og så har du sånn spesiell pusteteknikk, der du tar hodet opp og puster. Jeg er ikke god på det, faktisk, men jeg er god på å svømme bryst. Men jeg flytter meg. Når du bader og bader, det er noe annet. Det er å dyppe seg i vann, altså gå ned i vannet, eller å bli ren i vann. Så hvis jeg bader, så kan jeg stå i vannet, for eksempel stå med vann til knærne, men jeg flytter meg ikke, som jeg gjør når jeg svømmer. Men jeg bare er i vannet. Vi bader i elva, da kan det være at vi er i vannet, men vi svømmer ikke til et annet sted. Hun bader i badekaret. Mange barn liker å bade i badekaret. Du vet, barn, små babyer for eksempel, de kan ikke svømme sånn, med sånn teknikk. Og da må vi si at de bader. I ferien badet vi hver dag. Kanskje vi var i vannet hver dag. Og kanskje vi svømte litt, men vi var i vannet. Ok? Så jeg tror, altså alle kan bade. Alle kan bade. Alle kan gå i vann og være i vann. Men ikke alle kan svømme. Og hvis du ikke kan svømme, så er det lurt at du lærer deg det. For det er viktig å kunne svømme, særlig i Norge. For her er det mye vann. Det er vanlig å være aktiv i vann. Og barna er også mye aktiv i vann. Så da er det viktig at foreldrene kan svømme. Ikke bare bade. Ok? Så bad i badekaret og svøm i bassenget.